mine damer og herrer, direkte fra stua til Asbjørn Brekke på Abildsø I Oslo. Dette Asbjørn Brekke Show. Her han, Asbjørn Brekke. Hallo! Endelig det mandag igjen, og velkommen til dette TV-programmet hvor jeg skal få gjester! Jeg har gledet meg så innmari til det skulle bli mandag helt siden forrige tirsdag. Jeg synes det så vanskelig å få tida til å gå når man gleder seg så fælt, men gudskelov så ble jeg litt syk på onsdag. Så jeg har kunnet bruke tida på å ta litt tempen og følge med på feberen og litt sånn. Man kan ta tempen på ulike måter, men det vist pumpen som mest precis. Men mange tar hele tempen I munnen, for de synes det så ekkelt å ta den I rumpa. Jeg må si at etter å ha tatt tempen I rumpa, så synes jeg det var mye eklere å ta den I munnen. Men nå jeg frisk som en pigg, så her det bare å begynne å krible I magen, for nå begynner det! Greit, men nå det på tide å få inn gjester. Den ene som kommer her I kveld, han heter egentlig Hank von Helvete. Men aller mest kjent under kunstnernavnet Erik Dyvik Hansen. Erik Hansen og Dysvik Husby. Men aller først, her kommer selveste Carl Fredrik Jansen! Tusen takk! Veldig hyggelig da! Det var deg! Ja, det... Du en av mine aller store TV-favoritter. Jeg elsker å se deg på TV. Du har så tydelig og klar og høy stemme. Tusen takk! Du den eneste jeg bryr meg om å se på hvis jeg ikke finner høreapparatet. Vil du ha litt... Sånn det å være født med utestemme, så ja. Var det det? Altså, jeg snakker høyt, sånn... Jeg snakker egentlig høyt hele tiden. Ja, gjør du det? Ja. Åja. Ja. Uff da, det... Vil du ha litt grann sånn... Du, det høres veldig fristende ut. Ja, hva du serverer? Du, dette jeg skal ikke si hva det men man blir I veldig godt humør og snakker fort og høyt av det. Du trenger kanskje ikke. Du kan få litt der. Tusen takk. Vi tar litt her. Men du, det er godt å se deg at du I god behold, for jeg har hørt at du har drevet masse med sånne fallskjermhopping I det siste. Jo, det helt riktig. Jeg synes det veldig... Det veldig spennende og givende å hoppe fallskjerm. Det ja, du, en... Ja. For du driver med det sånn. Jeg hørte at du hadde tatt medalje I fallskjermhopping. Du, det helt riktig. Jeg fikk sølvmedalje I NM I fallskjermhopping I filmformasjon. Det veldig gøy. Hva det egentlig som så innmari moro med fallskjermhopping? Altså for meg så det litt sånn at det blir å sette seg selv på prøve av mestringen av det å kunne kontrollere sin egen kropp på luft. Akkurat. Ikke sant? I forhold til at det går ganske fort da. Jeg tror jeg kjenner litt grann til den følelsen. Jeg har det omtrent sånn når jeg kjører rulletrapp. Det så innmari spennende å kjenne om man mestrer akkurat det der når det går nedover og det går fortere og plutselig så kommer du til en overgangen hvor det går fra å være sånn rullet til å bli bare sånn hard bakke og prøver man klarer at det for ordentlig sånn der kick. Ja. Det forresten riktig at du har barn med datteren til kaptein Sabeltan? Altså, det nesten riktig. Altså, jeg har barn med datteren til han som klær seg ut som kaptein Sabeltan. Oh, ja. Terje Formo. Ja. Terje Formo, ja. Ja, han klær seg ut. Jeg skjønner. Men hva synes den ekte kaptein Sabeltan om det? At han Terje Formo driver og klær seg ut som han? Altså, har han fått noen reaksjoner? Terje Formo har på en måte lagd
Kaptein Sabeltann har jo på en måte lagd Sabeltanns verden. Så han din svoger? Nei, altså... Nå surrer det seg til her. Du driver jo med så innmari mye forskjellig. Du jo kjent ifra det der Idol, og fra det der Lurta Carlsen. Mm. Og så driver du med artister. Du jobber som sånn her... manager. Ja, det riktig. Ja. Hva det for noe? Hvordan gjør man det? Nei, altså det jo... Altså, som, jobben som en manager jo på en måte å forvalte artistens karriere. Være den beste, kall det, rådgiveren og vite hvem man skal til hver tid ha som det beste apparatet til artisten. Men det en jobb for deg? Det helt riktig, det en jobb for meg. Men du spiller ikke og... Nei, altså jeg spilte liksom i band på ungdomsskolen og sånn, men det jeg driver ikke... Altså jeg tar vare på og forvalter karrieren da, til artisten. Til hvem da? Til Kurt Nilsen for eksempel, eller Alejandro Fuentes eller Marlon Ravn. Så når Kurt Nilsen ute og jobber og spiller konserter og selger plater, så får du lønn? Ja, det jo også en måte å si det på. Ja, altså, jeg... Det høres jo litt ut som vi snakker om Lurta Carlsen her. Ja, jeg ser det jo selvfølgelig ikke på den måten, men ja. Men du jo i hvert fall god til å lure kjendiser. Du, altså, jeg har etter hvert fall ganske god erfaring og bedre erfaring på å lure mange norske kjendiser, det riktig. Ja. Så kommer et program nå som heter Kompani Carlsen, som kom på TV Norge. Åja. Ja, som et da skjult kameraprogram. Ja, hvor du også lurer folk. Der lurer vi vanlige folk. Uansett hva du gjør, så lurer du. Ja, det... Lurer. Nei, lurer. Men jeg har hørt at du også hjelper folk med å arrangere fester. Jeg tror, hadde ikke TV Norge, hadde ikke dere et sånt bilde? Se der! Det fra en av de festene. Det helt riktig. Det da hyperfesten til Gunnhild og Petter Stordalen, det helt riktig. Ja, og den parrykken har du beholdt. Parrykken følger meg hele tiden, det helt riktig. Men du har forskjellige typer fester som du har laget. Ja, fest, og så har vi gjort bryllup og sånn også da. Ja. Bryllup også? Ja da. Hva koster det å få arrangert seg et skikkelig bryllup? Nu, den prisen kan være så mangt, tror jeg. Ja. Så det er ikke fast pris på bryllup. Der er det ganske store variabler. Sånn cirka? Det kommer helt an på hva du ønsker. Åja, nei, det trenger ikke å være store greier. Bare litt mat og en brud holder i massevis. Jeg tror brud. Maten og drikke kan jeg skaffe, men bruden må du nesten skaffe deg selv. Altså, vi står ikke ansvarlig for... bruden som står der. Ja, det var litt av en bryllupsarrangør. Klarer ikke å ordne det aller viktigste. Er ikke det litt som å starte restaurant, og så sier du bare at nei, akkurat det med maten, det kan du ordne selv. Men... Her kan du komme og få duk og bestikk. Greit. Men du, jeg har lyst til å spørre om, det er en ting jeg lurer på. Du har jobbet med å liksom prøve å finne masse talenter og sett mange som prøver å vise seg fram. Synes du av og til at det er skikkelig flaut når du ser på de som ikke er så veldig flinke? Jeg tenker at det er jo litt sånn sport gjort, egentlig. Og det er jeg veldig glad for å høre, fordi TV Norge har vært hjemme hos en fyr som har også lyst til å vise talentet sitt fram til deg. Og det er nemlig pappaen din. Så det kan vi ta en liten titt på nå, hvis jeg får start på denne her. Skal vi se her. Hva synes du om det her? Hei, guttungen. Jeg vil nå fremføre en låta som du nektet å gjøre, la meg gjøre i Norske Talenter. Jeg håper at du gir meg en ordentlig tilbakemelding på hvordan dette her var. Nei. Memories! That is all I am. Taken with me. Så da, hvis du skal være ærlig, hva din tilbakemelding her? Jeg tror kanskje jeg får trekke tilbake det at jeg ikke har blitt flau av... Fordi dette var jo... Jeg jo veldig, veldig glad i min far.
Men kommer han videre til Oslo? Nei, altså, jeg ikke I nærheten. Han kommer til å bli støkk I Slemmestad, tror jeg. Det... Greit, nå blir det pause her sånn. Bare en veldig, veldig kort pause. Jeg tror vi tilbake før jeg har rukket å telle til ti. En, to... Seks, syvende deler, og vips, var vi tilbake. Rakk ikke å telle til ti. Da det klart for neste gjest, og han har blant annet sunget med Carola. Ta godt imot Hank von Husby. Bare ta kaker og åpne min sånn. Pikekyss. Ja, ja. Frisører, jeg gleder meg så innmari til du skulle komme. Jeg stor, stor fan. Ja, jeg kjenner godt til deg først og fremst fra det der, du gjorde den der julesangen du spilte inn med Carola. Ja. Det veldig, veldig fin. Du har så deilig stemme, og jeg elsker Carola. Ja. Har du noen kontakt med Carola? Nei, det en stund siden nå. Det var vel det var en gang vi spilte inn den sangen, og så var jeg på en konsert. Men vet du hva gjør Carola nå? Jeg tror hun jobber som artist, altså, synger og lager nye plater. Ja, men akkurat, hva tror du Carola gjør akkurat nå? Akkurat nå? Nå tror jeg hun sammen med den nye barnet sitt, som hun har adoptert fra Afrika. Åh! Ja. Hun så snill, vet du. Åh! Men du, unnskyld, nå skal vi ikke bare snakke om Carola, jeg blir bare litt sånn. Men du var jo på juleturné med Carola. Hvordan var det? Ikke. Har ikke du sunget et julekonsert med Carola? Ja, men det var ikke en turné. Hun Nei, var på juleturné, og så fikk jeg være gjest på en konsert. Ja. Så jeg var, Hvordan var det? Det var, å synge med Carola? Det var veldig spesielt. Mm. Det var det. Fordi TV Norge, jeg tror jeg har fått... TV Norge har funnet et klipp fra en konsert med deg her, som jeg har ikke fått sett det, men jeg vet ikke når dette var fra, men vi kan I hvert fall ta en titt på det. Ja. Det var litt av en julekonsert. Hva var det som foregikk I bakparten på deg? Det så ut som du hadde noe forferdelig magetrøbel. Ja. Hva var det for noe? Nei, det der var noe som kalles romperakett. Som romperakett? Romperakett, ja. Hadde Carola også en sånn en? Nei, hun hadde ikke det. En forklaring her trengs kanskje. Dette var da et punkrockband som heter Turboneger, som jeg var vokalist I. Oh, ja, så du har vært rockartist? Ja. Ah, ja. Jeg har drevet med rock først og fremst. Oi, oi, oi. Ja, hva heter det bandet? Hva sa du at det var? Turboneger heter Turboneger? Ja. Men det var lenge siden? Ja, det heter det enda. Det en annen som synger. Men nå har man jo ikke lov å bruke det ordet lenger. Nei. Til og med Pippi så har de jo byttet ut det ordet der sånn, I Pippi-bøkene, så nå burde det vel strengt tatt hete Turbo Sydhavskonge. Ja. Det en stor materie å gå inn I akkurat nå, merker jeg. Ja. Men kan du fortelle litt om det der livet som sånn rockartist, og hvordan var det å reise rundt med et rockorkester? Og... Det er jo litt annerledes enn å reise rundt med vanlig orkester, kan du si. Å, ja? Ja. Det litt mer hektisk. Ja, det blir fort det. Ja. Jeg har spilt I korps, og det...
Det blir fort I korpsturene der, det blir bare kaos. Ja, ikke sant. Hvordan kjenner du noe til det orkestret, det der Turbo-orkestret, Jan? Ja, absolutt. Ja. Altså, jeg kan jo... Altså, jeg ikke hardcore inn I hele katalogen Turbo, men... Altså, det siste som sikkert av de som ser på her har fått med seg, så det I Got Direction jo en av de... Ja. Kan du noen av sangene til det orkestret til... Ja, de har en låt som heter I Got Direction. Det handler om en mann som har ereksjon. Ja. Oh, ja. Ja. Det handler ikke om da du møtte Carola. Det vanskelig. Kanskje den var litt profetisk, hvem vet. Men vi får snakke om noe helt annet. Jeg har hørt at du veldig glad I å sy. Eller, jeg har fått opplyst at du har drevet med forskjellige stoffer og brukt mye nål. Men det stemmer ikke. Nei, altså, når vi snakker om stoffer og nål og meg, da, så handler det om narkotika. Om? Narkotika. Jeg har brukt veldig mye narkotika. Tar du bare sølvtøyet der og putter I lomma, Jan-Fredrik, så... Altså, jeg har brukt mye narkotika. Ja. Men hva? Men du har akkurat. Ja. Jeg bruker ikke narkotika nå lenger. Nei, for du har vært på sånn avlusning. Avlusning. Vært på avrusning. Avrusning, ja. Hvordan det... Og det har gått bra. Ja, det har gått kjempebra. Nå du ikke redd for å... Hva det heter når man sånn... Men du ikke redd for å sprekke? Nei, jeg ikke redd for å sprekke. Nei. Det jo litt grann å tykke fallen, men jeg tror jeg lenge igjen til du sprekker. Vi skal litt grann videre. Etterpå så skal Hank Fredrik og Jan-Erik og jeg prøve oss på forskjellige stoffer. Men aller først så skal vi ha et innslag, for jeg har nemlig det avisbudet som nemlig har medievalgfag, og han har nemlig laget en reportasje som vi nemlig skal få se nå. Så snur film! Mitt navn Ove Hoff, og når jeg blir voksen har jeg lyst til å jobbe med noe med media. Derfor har jeg tatt medievalgfag på Rudvikseres ungdomsskole. En dommeltime hver uke skal jeg se nærmere på forskjellige yrker, slik at du som ungdom kanskje kommer ett svar nærmere på det store spørsmålet. Hva vil du bli? I dagens Hva skal jeg bli? Tiden kommet til å se nærmere på yrket forfatter. Så derfor skal jeg I dag møte en forfatter for å høre litt mer om hva det vil si å være forfatter. Hei, jeg kommer fra Rudviknes. Hei. Det Tom, hei. Hei, Ove. Hei, stig på. Kan jeg bli deg på en cola eller noe? Hæ, cola? Ja. Yeah. Cola på en tirsdag. Ja, takk. Yes, her holder jeg til. Okay, shit. Jan Egeland. Du Tom Egeland. Hæ? Tom. Hæ, det ikke Jan Egeland da? Nei, det en annen. Ok. Tom Egeland, du mannlig forfatter. Hvordan egentlig arbeidsdagen til en mannlig forfatter? I motsetning til en kvinnelig forfatter, mener du? Det er et veldig fritt yrke. Altså, jeg jo min egen sjef. Det jo en av de fine tingene med å være forfatter. Ja, det fett, da. Det et godt argument for å bli forfatter, at man sin egen sjef. Greit. Kan du med tre ord beskrive hvor bra du trives som forfatter på en skala fra 1 til 10? Eller, ja. På tre ord på en skala fra 1 til 10. Kan du med tre ord beskrive hvor bra... På en skala fra 1 til 10, beskrive med tre ord hvordan du trives som... kan du med tre ord beskrive en skala? Vi tar neste spørsmål. Hva innleveringsfristen på en bok? Hvor lang tid har man? Ja, altså I hvert fall måneder, men du vet altså... Måneder? Fuck! Men du vet... Vi har brukt liksom en time på å disponere, en time på å føre inn. Men det jo ikke sånn at... du vet, når du skriver... Det bare stil, da. Sorry. Ja, når du skriver en bok, så... Du går jo og surrer med den I hodet Veldig mye kulsyr I den. Kolan, bare. Ok.
Hvilket virkemiddel liker du best av jeg-form, frampek, beskjeling, retrospektivt perspektiv, in medias res og allusjoner? Begrunn svaret. Er det læreren din som har formulert det spørsmålet, eller? Nei, faktisk ikke. Å rangere dem tror jeg nesten blir umulig. Ok. Det er ikke hver dag man liksom møter en ekte forfatter, så jeg bare lurte på om du kunne skrive en liten hilsen i... I Jan Egelands bok, ja. Det... Hæ? Jan Egeland. Ja, for du var Tom Egeland, det. Ja, det er jo nesten det samme, da. Jeg kan signere den for det. Sør, altså, jeg misser på det hele tiden. Jeg er helt sikker på at du var Jan Egeland, men det er den eneste boka jeg har med, så kanskje du bare kan signere den. Men det er... Til Ove. Mm, til Ove. Hilsen... Kanskje best at jeg bare skriver Jan Egeland, siden det er det han heter han som har skrevet boka. Ok, Jan Egeland. Ja, dritfett da. Til Ove med hilsen fra Jan Egeland. Fett. Da er innslaget over, og kanskje du har blitt et lite skritt nærmere på om du en dag kanskje har lyst å bli forfattet. Greit. Da er programmet dessverre slutt, men her i stua så har kvelden nettopp begynt, for jeg har vært ute og hentet noe stoff. Jeg trodde du likte å sy, så jeg tenkte at vi skulle lage en duk. Så hvis du kan ta de der, men før vi begynner å sette nåler, så tenkte jeg vi skulle unne oss en liten bønne. Så hvis du sender mokka-bønner rundt. Da må vi si takk for nå, men heldigvis er det bare en uke igjen til. Fikk du ikke med deg alt, gå i showet i reprise fredager klokka 19 og søndag 22.30. Nå straks en ny mulighet til å få med seg onsdagens premiere på Kompani Carlsen. Og på fem nå ungkarskvinnen der mennene blir grillet om sine intensjoner av Emilys venner. På Max ser du straks en ny episode av Breaking Bad.